det snart avreise til planeten av ost. Vi lander snart på månen. Ok. Tre minutter senere. Dette er ikke ost. Utsatt! Men Blåvis, du trenger fortsatt ikke å endre på månen da. Ok da. Saksen Geir? Ja, jeg er bare her og ser tilbake til litt av minnene. Hva? Hør her. Jeg jobber på Masa. Men jeg fikk sparken. Heh! Lol! Gjorde du? Ja. Hva skulle ellers skjedd? Virkelig. Virkelig. Ja, her var jo det en fin fikkert til å klippe opp. Nei! Oppsynsjon. Det er din feil. Blåvis? Tar du av radioen? Åh, okay. Ja! Hvor er det ikke at vi får feil knapp?